Da har jeg vært så heldig at jeg har fått med meg dosent Petter Mathisen på Universitetet i Agder til et lite intervju om rundt denne artikkelen du har skrevet om videofeedback, veien til bedre veiledning og skriftlig, på skriftlige arbeider i høyere utdanning. Aller først, velkommen Petter. Tusen takk. Første spørsmål jeg stiller meg, hva egentlig videofeedback? Ja, videofeedback, altså det på godt norsk så det jo å gjøre opptak av skjermen, altså PC-skjermen din, med lyd til, slik at du lager en videofil med bilder av skjermen, det som skjer der, pluss lyd på toppen, og kanskje til og med også bilder av skjermen hvis du vil det, altså screencast, screen capture blir også kalt det. Ofte så forbinder jeg dette her med å få veiledning med enten noe muntlig jeg gjør ansikt til ansikt, ja. Eller ofte så jeg har fått skriftlige tilbakemeldinger på arbeidene mine av lærerne mine opp igjennom. Ja. Hvordan skiller dette her seg med den tradisjonelle veiledningstypen med videofeedback? Det det vanlige det du sa, at man får enten en skriftlig tilbakemelding eller man får seg en prat. Og det klart det viktig i begge dele, og man skjønner jo at man har benyttet seg av den teknologien man har hatt, og skriver på papir det og dele det. Det som vi vet fra studier, vet du, om det å få sånn tilbakemelding, for eksempel skriftlig, det at den blir oppfattet delvis som uklar. Man litt usikker på hva som egentlig gjemmer seg bak det som skrevet, og noen ganger så kan jo det som skrevet være kanskje bare en 8-10 linjer som skal liksom forklare det hele. Og det kan bli litt upersonlig og unyansert. Så når man da kommer over til et personlig møte hvor man hører stemmen eller treffer en over bordet, eller får et videofeedback som da en som tar i teksten din og peker og kanskje har gula det og kommenterer det og dveler med noe og kommer med forslag, så kvaliteten på de tingene litt forskjellig. Og da sier jeg ikke at det ene veldig mye bedre enn det andre, men det byr på noe annet som veldig interessant altså. Fører dette til at man føler liksom litt mer nærhet til den som gir feedbacken? Ja, det interessant at du spør om, for du vet at fra å få en tekst som kanskje en eller annen som gir feedback har klippet og limt litt i, for han har lest noen sånne oppgaver før, til å se noen som tar i teksten din med cursoren og kommenterer og leser den teksten du har skrevet, det klart du føler det tettere på da enn gjør det. I Universitetet i Agder så har dere prøvd ut, hatt et prosjekt gående som denne artikkelen bygger på, som dere prøvd ut dette her i 6 forskjellige fagområder. Og lærere, så det liksom ikke relasjon til ett fag. Nei, det riktig. Hvilke erfaringer gjorde dere? Og da tenkte jeg at vi skulle gå litt inn på, dere har delt inn dette her i litt forskjellige kriterier. Men før vi går inn på de, litt sånn generelt, hvordan var det å starte opp med et kollegium med dette her da? Var det skummelt? Nei, det utviklet seg nesten av seg selv. Og det nok fordi at den teknologien vi nå snakker om veldig sånn low-tech, den enkel å få til. Så når disse 6 fagområdene ble presentert for denne måten å gjøre det på, så gikk det litt som ild i tørt gress. De lærte seg hvordan de skulle bruke programvaren, og så bare begynte de å bruke det, og så var det sånn fra kontor til kontor. Og vips, så var de i gang med å gjøre det på sin måte. De mente liksom at dette var perfekte, skal vi si, rettskapet for å gi tilbakemelding på tysk grammatikk, mente noen. Noen mente det var perfekt på å gi tilbakemelding på skriftlig arbeid til grupper, så alle fikk høre det samme. Så det var forskjellige måter å argumentere rundt forbi på fagområdene for at dette var en måte som passet dette faget. Kjapt ble den tilpasset faget. Et kvalitetskriterium jo selvfølgelig kvalitet. Førte dette her til at vi fikk høyere kvalitet på veiledningen? Ble det mer tydelig? Ja, altså, og det var ganske interessant å se, for jeg har drevet og sett på en del studier hvor det har vært kritikken, skriftlig tilbakemelding på skriftarbeider, har vært dels utydelig. Her fikk vi da resultater fra dem, og fagområdene hvor vi testet dette ut og samlet data fra, som viste at det ble klarere, det ble tydeligere. Og bare tenkte jeg det, de kunne jo spole tilbake, de kunne høre en gang til, og jeg kunne nyansere ting, og si ting på flere måter, og kanskje på en mer muntlig måte, så det var vanskeligere å misforstå. Vi som fagpersoner, vi ønsker ofte at studentene skal ha et faglig språk, og klarer vi å uttrykke mer faglighet muntlig enn skriftlig, tror du? Det er et vrient spørsmål. Jeg tror i hvert fall at
jeg tror vi ufarliggjør det faglige språket, eller vi kanskje har en større mulighet for å eksemplifisere og kanskje føre inn synonymer og tydeliggjøre det faglige språket, så når vi gir en faglig kommentar, så har den et slags muntlig understøttelse og preg. Når du får det som en videofilm med tale. Da får vi litt annen sjanger da. Ja, det tror jeg et veldig godt ord å bruke her, for når du bruker teknologi for å gi feedback, som vi gjør nå, ja, da er det helt opplagt en annen måte å gi feedback på, og jeg blir jo utfordret da, til å gjøre det på en litt annen måte. Det blir en annen sjanger. Noe som jeg opplever selv når jeg jobber med digital vurdering, er at jeg personlig sparer mye tid, synes jeg. Var det noe dere kom fram til i denne studien? Ja, det som vi nesten ikke tør å si høyt, vet du. Men det klart det at hvis du begynner å telle, hvis du lager en videofeedback på 5 minutter, og du ser hvor mye som blir sagt, og tenker deg det skrevet ut, da vi oppe i 2,5 av 4 sider, vet du. Og jeg har jo aldri skrevet så lange tilbakemeldinger. Så det betyr at plutselig så får du gjennom denne videoen, så får du levert veldig mye mer enn du hadde gjort skriftlig. Ofte så er det ressurser som setter en stopper for hvor mye vi klarer å gi tilbakemelding til elevene og studentene. Vi ønsker å gi så mye som mulig. Så det du sier da at hvis vi har satt av 5 minutter til veiledning på en student, da får den mer for penger. ja, ok. En kan si det. Og jeg må jo si at i starten så fumlet jeg veldig, for jeg syntes det var veldig privat å levere ut stemmen min og sånn. Jeg tenkte, den kan mange se. Men etter hvert så har jeg hatt litt lavere terskel for det. Jeg fyrer løs, jeg gjør opptaket, kort og brutalt, og sender det ut. Og så lager jeg heller et nytt opptak hvis det behov for det. Så når man vender seg til å bruke det, så mestrer man denne sjangeren litt bedre og bedre. Og da man også mer, skal vi si, dristig og rett på. Får vi et bedre faglig utbytte? Føler både veileder og veilanden et mer eierforhold til produktet når vi gjør det på den måten? Ja, altså, jeg tror nok, vi har fra studien og sånn, så sier de jo at de føler seg ganske sånn berørt av den tilbakemeldingen, for de har hørt meg lese deres tekst, ta i deres tekst, og de opplever veldig tett på ganske sånn forpliktelse om å skrive. Det var til og med de som sa at det kjennes som du er like bak, eller jeg har aldri hatt en lærer så tett på. Står over ryggen, jeg har følt med deg hele tiden. Ja, og de kjente at nærmest han prikket han i ryggen, og så dermed så gikk faktisk de speedet opp skriveprosessene sine. Så var det en ting til også, det der med altså, engasjementet i deres tekst. Jeg klippte og limte ikke bare fra alle de andre tekstene, men det var deres tekst jeg absolutt kommenterte, for den var på skjermen. Så det var ikke tvil om hva jeg kommenterte. Så en ting til, det er jo det med å kalle sånn feed forward, vet du. Det der med å gi feedback som skal skape lyst til å skrive og vite hva som skal være ditt neste steg. Vi så ut fra de resultatene på den undersøkelsen så var at den skapte det. Den skapte lyst til å skrive, den visste hvor de skulle ta fatt, og den ga altså et sånt puff framover. Den var ikke bare en kommentar, og det var tilbakeskuende en form for, skal vi si, kritikk eller på en måte status for teksten. Den bidro til mer skriving og lyst til å skrive. Da vet man hvordan prosessen skal gå videre, så du lyser opp litt veien forover hvor man skal gå igjen. Ja, det kan du si. Altså, Hattie og Timple, de snakker om feed forward, og jeg tror at videofeedback er et bidrag til nettopp det. Men jeg vil litt tilbake til dette her, for det virket jo som en sånn veldig rosenrødt når du forklarte det at alle lærerne bare tok dette med en gang. Ja. Måtte dere ikke ha noe supportapparat for å lære disse lærerne å ta i bruk screencast og sånne ting? Det var veldig lite. Dette eksempelet jeg har her, det var litt av tilfeldigheter. Noen begynte bare, og noen var dette til for meg. Det var det sånn universitetspedagogiske kurs da, hvor man traff de andre fagfolka, viste dem det, og jeg må jo si at disse programvarene vi brukte var ekstremt enkle. Og det var også med tidsbegrensning på 5 minutter, de programmene vi brukte i starten. Så det betyr at man installerte det, og trykket på knappen, og så var det gjort. Så terskelen var lav. Dere har gjort disse undersøkelsene i et høyskole-universitetsmiljø. Ja. Tror du dette har overføring til videregående skole, grunnskole? Ja, absolutt. Jeg vil jo tenke, altså, jeg tenker meg jo ikke muligheten å drive med feedback og evaluering på skriftlige tekster, uansett hva det måtte vært, uten denne typen teknologi lenger. Altså, jeg må bruke den som en del av det å gi tilbakemelding. En del av det å gi feedback, en del av det å drive med altså, skal vi si, formativ evaluering, da. Sånn underveis evaluering, hvis du skjønner. Ja.
Nå ser jeg for meg noen byråkrater komme her, og så tenker de at oi, her det mye penger å spare. Kan vi nå slutte med dette ansikt-til-ansikt-vurderingen? Kan vi nå effektivisere hele prosessene? Kan vi sparke halvparten av lærerne? Dette her fremtiden? La de få en videofil, og så det gjort på fem minutter. Ja. Nei, jeg skjønner hva du mener. Nei, du vet, det neste steget her som blir ekstremt viktig, det handler jo om kvalitet. Og det jo spørsmålet om når videofilen best? Det må man spørre seg om. Det timing, for eksempel. Når skal man bruke den best? Hvordan skal den passe inn i alt dette andre? Og jeg gjorde et eksperiment med det der, vet du. Jeg tok og spurte, jeg hadde bachelor- og masterstudenter som holdt på med oppgaver, og så tenkte jeg som så, hva hvis de kan få velge akkurat hva slags veiledning de vil ha selv? Hva velger de da? Og da var videofeedback en option der. Og det var grupper som skulle skrive tekster. Og da valgte de først å møte meg. Sitter rundt bordet, papper og blyant, lukter på hverandre, prøver å få tak i hva det som skulle være essensen i den oppgaven. Og så spurte jeg dem, hva vil dere nå ha? Ja, da vil dere ha en videofil på hvordan de hadde laget oppsettet på oppgaven sin, eller problemstillingene sine. Og så ble hele veiledningsprosessen på dette skriftlige arbeidet satt sammen av forskjellige biter. Bilde, lyd, kommunikasjon, at vi treffes, at vi bruker videofeedback. Så hvis du skal få til en god tilbakemelding og god veiledning når man skriver noe, som vi holder på med her, da må du designe det. Du må rett og slett du må skape en læringsprosess, en veiledningsprosess, hvor du bruker teknologi i dette tilfellet på best mulig måte, på best mulig tid. Jeg hørte deg si en gang at hvis du skal ta i bruk teknologi på de områdene der teknologien bedre, hvis de like gode, så holder vi i gammel praksis. Ja. Det bedre, skal du bruke teknologi? Ja, altså jeg tenker jo teknologi, sånn tenker jeg alltid når jeg bruker å eksperimentere mye med teknologi, for minst med sånn veiledning og læringssammenhenger. Den må ha noe å by på, den må skape forbedring, det må være, og jeg må gjerne la meg overraske av sånne tilleggsverdier som oppstår. Og det var jo det som skjedde med videofeedback, for eksempel når studentene sier, jeg har aldri hatt en lærer så nær på noen gang. De opplevde ganske privat at jeg leste teksten deres, og de fikk lyst til å skrive mer, fordi at jeg hadde kommet så tett på arbeidet deres. Det var til og med de som sa, jeg følte meg sett på en annen måte i universitetssammenheng. Og det jo interessant, at teknologien byr på det. Så studentene opplevde dette som positivt? Ja, det helt opplagt. Og her opplevde studentene det positivt, og studiene viser at lærerne opplevde det på samme måte positivt. Ikke sant? I tillegg til at de da merket at det var litt effektiviserende og strukturerende. I overskriften på artikkelen din så står det videofeedback, veien til bedre veiledning på skriftlige arbeider i høyere utdanning, spørsmålstegn. Ja. Kan du svare på det spørsmålet? Ja, altså det jo et ambisiøst spørsmål, det? Ja, altså svar, jeg vil si ja. Altså det en vei, og det et stykke på veien. Og jeg tror jo at vi som driver med feedback og tilbakemelding og evaluering, vi omgir oss på teknologi. Så uansett så må vi tenke oss om når det gjelder bruken av teknologi. Hvordan skal den brukes, og hvordan kan den heve kvaliteten? Og jeg tror, hvis vi vurderes konteksten, fag, læreren, situasjonen, behovet, så tror jeg at teknologi av denne typen brukt på rett sted i rett øyeblikk vil heve kvaliteten. Det er jeg ikke tvil om. Tusen takk, og da ønsker vi alle dere andre lykke til med å prøve ut digitalt vurderingsarbeid.